han driver og ser på sånne youtubere, og han har funnet sin favoritt-youtuber, ja. Og det Herman Dahl. Så jeg håper at Herman Dahl kan komme hjem til Jakob og spille gitar. Så dette var det du lovte Jakob å jeg lovte si Jakob. I podcasten? Lovte kan noen han som kjenner Herman Dahl ja. Si til Herman Dahl? At Jakob Tønne gjerne skulle spille litt gitar med han. Og det her historien starter. 14. august 2018 så la podcastduoen Tusvik og Tønne ut en podcast som varte i 1 time og 45 minutter. 44 minutter. Uansett, i slutten av denne episoden så blir mitt navn nevnt i forbindelse med at sønnen til Lisa Tønvik, altså henne som driver denne podcasten, forteller at han følger med på kanalen min, og at han gjerne hadde lyst til å møte meg. At, Jakob sier sånn, kan ikke jeg få møte Herman Dahl? Kan, se, men, altså, Herman Dahl har mange fans, Jakob. Han kan ikke møte alle fansene sine. Nei. Ja, men det litt annerledes med meg. Hva du interessert I, mamma? Så sier jeg, ja, hva jeg interessert I? Ja, hest da, sier han. Ja, hest. Hvis den fanen hadde hatt en hest, hadde du ikke da syntes det vært litt mer interessant å møte den fanen? Så jeg, ja, ja, kanskje. Hvis den fanen hadde sagt, hei, jeg har to hester og har lyst til å være med ut og ri. Ja, så nettopp. Det jo akkurat det. Både jeg og Herman Dahl spiller gitar. Så jeg kan si til Herman Dahl, at han kan låne den ene gitaren min. Og det jo ikke en dum tanke, Jakob. Problemet var at jeg hører veldig sjelden på podcaster, så det var veldig tilfeldig, fordi nå I sommerferien så jobbet jeg på et oppdrag sammen med Splay og et reklamebyrå som heter Anti, og hun ene som jobbet I Anti, hun hadde fått med seg denne podcasten, så hun tok og viste meg episoden jeg var med I, og jeg syntes det var veldig gøy. Og så kommer han andre som jobber I Anti, som var regissør på det prosjektet, og sa Ja, men jeg kjenner jo Sigrid Bonde Tusvik. Kult. Ja, så jeg kan jo ta og sende henne en videohilsen. Det var kanskje ikke akkurat sånn samtalen foregikk, men det endte I hvert fall opp med at den videoen her ble sendt. Hallo Jakob, jeg vil gjerne spille gitar med deg. Og etter mye meldinger frem og tilbake, så endte jeg opp med å møte Jakob. Og hei alle sammen, og hjertelig velkommen til din kanal. Min kanal? Mm. Hva? Halla. Hei. Hva heter du? Jakob. Og hva skal vi gjøre I dag, Jakob? Vi spiller gitar. Ja, det begynner å bli lenge siden jeg har spilt gitar nå, så det fint at du kommer og tar og hjelper meg litt. Hvor lenge har du spilt gitar? 1,5 år, ja. Så det jo... I klassen min så sånn der, det finnes faktisk en fjortis, engelsk versjon av fjortis på Spotify. Da spiller jeg en litt annen, da spiller jeg Anytime you feel the pain, hey Jude. Det på en måte okay. En overgang. Så du tar det. Og så bytter jeg til og så det E. Jeg lærte den faktisk I går. Så I dag så skal Jakob her lære meg Hey Jude. Og så sangstemmen min vel ikke akkurat til å skryte av. Så Jakob her, hvis du tar deg og synger inn, jeg kan prøve å være sånn backup stemme. Yes. Ok, du klar? For Hey Jude. Ok. Okay. Hey Jude. Når du blir stor? Da tror jeg vil bli sånn, en som spiller band. Ja. Så jeg tror jeg skal fortsette med det bandet her nå, til
Og hva, dere het? The Diamonds. The Diamonds. Så det høres veldig kult ut, og du er jo dritpink på gitar, synes jeg. Så det er jo bare å fortsette med. Tusen hjertelig takk for at du har sett på denne videoen. Veldig hyggelig at du ble med, Jakob. Du er veldig flink til å synge. Bare fortsett med det. Og i bandet ditt. Lykke til videre. Og så snakkes vi i neste video. Ikke glem å like denne videoen. Og abonner. Og så snakkes vi i neste video. Som sagt, da i slutten av videoen min, så pleier jeg da å ha kameraet i munnen. Har du lyst til å gjøre det? Ja. Ja, ok. Ja, men supert. Da tar Jakob og avslutter denne videoen. No.